det midtvinters. Og med solvarmen så kommer den tida da de viktige beslutningene skal tas. Snart skal bypulsen balanseres, og for en liten stund byttes ut med det vi alle kommer fra. Det ekte. Det som aldri skuffer. Med det som gjør at vi stiller store spørsmålene. Det det her jeg lengter etter. Hvert år. Milevis fra folk I et telt midtvinters. Det gjør noe med det. Ikke bare utfordrer jeg meg selv, men jeg blir utfordret av naturen til å ta inn og kjenne på det som mye større enn oss. Det et fritt valg. Jeg kunne ha valgt å sette fremfor TV-en I kveld. Men har man en lidenskap, så vil det alltid være noe som drar I det. Og fluestangen en perfekt redskap for å komme seg ut på tur. Her har jeg nesten ingenting, bortsett fra et telt, en sovepose og en fiskestang. Men paradokset, det jo at her føler jeg at jeg har alt. Fiske I februar, I nord, det jævlig tricky. Selvfølgelig vet jeg det, og nå har jeg jo nok en gang fått det bekreftet. Han nordlendingen som fortalte meg at det stod stablet med fisk I fjorden. Han jo som en nordlending. Jeg burde jo ha skjønt tegningen. Så allerede før jeg rigget ned teltet, så kjenner jeg jo på at her noe uoppgjort. Jeg skal tilbake. Det vår, og det primetime, og det skyhøye forventninger. De store øyeblikkene, de ment for å deles. Og med på turen Chris og Martin. Fisken, den la vente på seg. Og vi utålmodige. Og vi velger å flytte oss til et område vi vet vi får action. Og vi angrer ikke.
sjelden gang kommer man I kontakt med dem, de riktig store ruggene. Men utfallet, det ikke gitt. Ja da, for en fisk!